helt basic introkurs i forhold til det å starte seg selv. Så, så hvis dere i startfasen, så det her helt ypperlig for dere. Skal vi se her. Det fire ting som jeg tenker at det greit å kunne svare på, ja på, hvis man ønsker å starte for seg selv. Det starte egen bedrift da. Jeg vet at dette kommer til å bli mye jobb. Det kommer sannsynligvis til å ta dobbelt så lenge som jeg først tenkte før bedriften en suksess. Jeg klarer ikke dette alene. Jeg kommer til å gjøre feil underveis, og så lenge jeg lærer av disse, det greit. Jeg tenker at hvis du kan svare ja på de fleste av de her, så man godt rustet til å begynne å starte i hvert fall, og vurdere å starte seg selv. Jeg vet det flere meninger om, jeg vet at dette kommer til å bli mye jobb, men jeg tror i hvert fall at det er ikke noe mindre jobb å drive for seg selv enn det å være ansatt et sted. Det i hvert fall en av grunnene. Man ikke tenker at man skal starte seg selv for å jobbe mindre. Det jeg først og fremst tenkte jeg skulle presentere, det her det en eller annen slide som har ramlet ut, så det vi som skal holde innlegget her i dag, det Jonathan Hall, som startveileder i Færde kommune, og også næringssjef i Færde kommune. Så hvis dere har tilhørighet til Færde, så det Jonathan som hjelper dere videre på veien for å starte, da, hvis dere ønsker en veiledertime. Eller eventuelt trenger næringsfaglig vurdering, som vi skal da prate litt mer om litt senere på dette kurset. Og så det meg, som Merete Østrud. Jeg dagleder i Start, og arrangerer stort sett de kursene som blir satt opp. Det jeg som sender ut mail og nyhetsbrev, og maser med at du må delta på ulike aktiviteter som tilrettelagt for dere som i startfasen, eller har holdt på en stund. For det kan jo også være at man ønsker litt faglig påfyll underveis. De temaene som vi skal gå gjennom i dag, det fakta, du ikke alene, før oppstart, og så etablering, og så står det her økonomi, det kommer vi så vidt bare si at det viktig at dere passer på at dere har kontroll på, og så refererer vi da til økonomikursene til Start, hvor vi har da regnskapsførere som holder disse. Og så vi går inn om markedsføring og salg og nettverk. Men først litt fakta. Det 500 000 nordmenn som drømmer om å starte egen bedrift. 250 000 av disse har konkrete planer. Dette tall som ikke bare for nordmenn, det gjelder egentlig hele Norden. Så det er ganske likt da, i de nordiske landene i hvert fall. 7 av 10 lykkes ikke. Mange prøver flere ganger, og mange har gode ideer. Og det kan være ulik motivasjon for at man ønsker å starte for seg selv. Det kan være at man trenger en jobb, at man har rett og slett 1 million ideer og har lyst til å sette de ut i virkeligheten. Og så kan det være at man rett og slett har en drøm om å starte for seg selv. Og det kan være at man tenker, det jo støtt og stadig på Facebook at man kan sitte hele verden rundt fordi man driver for seg selv, enten med å drive med kurs eller coaching, hvor dette har gjort det da i hvert fall noe enklere nå som vi har hatt korona, og vi vant til at det nå har blitt digitale løsninger. Det kan være at man ønsker å få et nytt liv, leie av det gamle, har lyst til å gjøre noe nytt. Det kan være flere årsaker til det. Det kan jo også være at at det ting som gjør i helsesituasjonen som gjør at man trenger å endre på sin arbeidshverdag. Og så det jo noen da, som tenker at yes, jeg skal bli rik. Det liksom bare gründer, da tjener man masse penger. Det mange som gjør det, men det dessverre ytterst få som i den situasjonen at man kan sitte på toppen av en pengestapel. En vellykket etablering, det ofte
kun 20% som er ideen, 80% er person. Det er liksom det vi kommer fram til hver gang. Og årsaken til at vi sier det, det er at for å kunne få en vellykket etablering, så må du ha gjennomføringsevne. Det nytter ikke, uansett hvor god idé du har, hvis ikke du har gjennomføringsevne for å takle den, altså for å håndtere den, det å starte for deg selv. Det alt fra å rett og slett få satt ut I livet, til å samle det rette med personene I et team når du skal sette I gang. For det her det krever ganske mye av deg selv, I hvert fall hvis man har lyst til å etablere en bedrift med vekstambisjoner, så mener jeg at det viktig. Og det gjelder også hvis man for så vidt skal drive bare for seg selv også, fordi man må ha da den motivasjonen og den driven til å stå på målingen og jobbe med ideen din, og kanskje da helt alene uten noen kollegaer eller noen som stiller krav til deg. Før oppstart, da det Jonathan som skal ta over og prate litt om det, så da det han som skal rett og slett logge seg på her. Så du her, Jonathan? Jeg med, vet du. Så bra! Det fint. Vær så god. Først har jeg lyst til å... Takk skal du ha, Merete. Først har jeg lyst til å si litt om meg selv, så dere vet hvem... som snakket til dere. Jeg eldste mannen I gjengen I Start I Vestfold, 66 år, 67 til sommeren. Jeg har hatt en rolle I forhold til gründere og etablerere helt siden slutten på 80-tallet. Så jeg har hatt en eller annen rolle I forhold til gründere og etablerere I ganske mange år. Jeg har også vært med å starte Gründerhuset på Nøtterøy I 2011, og da var Gründerhuset først ute I Vestfold. Det fantes ikke noe Gründerhus I Vestfold før Gründerhuset på Nøtterøy, så dagens lys, 1. juni 2011. Så jeg vet litt om det, og skulle dra I gang noe som nytt, og som ikke andre kjenner har noe forhold til. Jeg kan love dere at det var ytterst få som hadde noen forståelse av hva et gründerhus var I 2011, og ytterst få som hadde noen tro på at Vestfold eller Nøtterøy eller Tønsberg hadde behov for noen gründerhus. I dag det gründerhus I alle byene, som dere vet, I Vestfold. Så jeg vet litt om, om nybrottsarbeid, og det å... gå nye veier, og jeg har også startet et eget firma selv, så jeg vet litt om det som vi nå skal snakke om, og har erfart det på egen kropp, så å si. Skal jeg da snakke om de temaene som vi tror og mener, at det å erfare da, viktig at man har tenkt igjennom før man drar I gang sitt nye firma da. Vi skal snakke litt om dette med ideen. Vi skal snakke litt om hva slags planer det lurt at man lager, utarbeider, gjennomarbeider før man starter et firma. Hvordan man skal tenke når det gjelder finansiering, hvilke muligheter som finnes der for å finansiere sine oppstart, hva man bør tenke på der. Så skal vi også være innom dette med valg av selskapsform, som noe som mange lurer på. Og til slutt så skal vi snakke veldig kort om dette her med valg av foretaksnavn, domennavn, sånne ting. Det det som jeg skal snakke om, og etterpå så skal levere stafettpinnen videre til Merete igjen, som skal snakke litt om markedsføring og salg og de tingene der. Så vi kan gå videre til neste sliden, Merete. Kan du gjøre det? Merete var inne på at
var inne på dette her med at folk har veldig forskjellige utgangspunkt når de skal starte firma og har mange typer motivasjoner. Og det er riktig å si, tenker jeg, at det er ingen motivasjon som er feil. Absolutt ikke. Men det er jo slik at veldig mange kommer til en etablering utifra en motivasjon som går på noe som de er veldig interessert i selv, som de er veldig opptatt av, kanskje noe de har bakgrunn for, og deres ønske om å starte firma er veldig mye drevet av egne ønsker, egne drømmer, egne behov. Og før man går i gang, så er det litt viktig å holde litt kaldt vann i blodet, holdt jeg på å si. Snu perspektivet og se litt etableringen sin fra kundenes perspektiv. For det er tross alt at kundene der ute som skal kjøpe forhåpentligvis dette produktet eller denne tjenesten som du skal tilby. Og har du tenkt å leve av dette her, som jeg regner med at de fleste har tenkt, da er man avhengig av at det er økonomi i dette her, lønnsomhet, og da er det veldig viktig å se tingene fra kundenes perspektiv. Og starte utgangspunktet her er hvilket behov er det hos kunden du skal løse? Hvilken jobb? For å si det sånn at uansett om det er en tjeneste eller produkt du skal selge, så gjør din løsning en jobb. Den løser et behov, den gjør en jobb for den som kjøper. Og hva er egentlig det behovet du skal løse? Og noen ganger så er det behovet hos kunden noe litt annet enn det som man tenker seg i utgangspunktet. Altså eksempelvis, skal du selge renholdstjenester, så er det kanskje ikke først og fremst fokus er kanskje ikke først og fremst på at du skal selge et rent hus, så å si, men at du skal spare tid, kanskje, for det er kanskje det som er det største behovet som du skal løse hos kundene dine, at det er den, for å si det sånn, den knappen du skal trykke på når du presenterer din løsning for kundene, at du sparer tid for dem. At hvis de velger dine tjenester, sparer de tid og penger, for eksempel. Så hva er behovet eller dere skal løse med deres produkt eller tjeneste? Og hvem er det som har dette behovet? Og jeg pleier å si, tenk litt gjennom, hvem er den første? Hvem er den første du skal gå til? Når du da kommer i gang, hvem er den første du tenker er nærmest til å være en kunde hos deg? Og det hjelper litt på fokus hvis man klarer å tenke seg hvem er nærmest, hvem er de laveste hengende frukter. Også, hva er ditt produkt eller din tjeneste, hva er det konkret? Klarer du å kommunisere løsningen din kort og greit på et par minutter? Og da anbefaler vi folk at de innbiller seg at de skal inn i en heis, og der ser de foran seg på vei inn i heisen en potensiell kunde, og så skal de forklare for den personen hva du kan gjøre for dem før de går ut av heisen igjen. Så du har et par minutter på deg for å forklare hva du kan gjøre for dem. Og det er veldig viktig at man kan kommunisere ideen sin. Og det siste punktet her er, hva er det som gjør deg unik? Altså, hva er det som skal gjøre at du, eller ditt produkt og din tjeneste, blir valgt faktisk av kunden? Og det, jeg pleier å bruke bildet av at man går inn i en butikk, ikke sant? Og så ser man mange typer, for eksempel, mange typer mais bortover, ikke sant? På hylla. Og det er en grunn til at du velger akkurat den maisboksen som du faktisk velger. Og hva er det som skal gjøre at det er ditt maisboks som blir valgt, og ikke alle de andre? Ikke sant? Eller hva som kunne være et alternativ til mais, da. For det er kanskje man har en tanke om flere ting, og kanskje mais er bare et alternativ.
i alle fall, hva det som gjør at din tjeneste eller ditt produkt stikker seg ut og gjør at på en slik måte at kundene tenker at ja, det den jeg skal ha. Så skal vi gå videre til neste? Ja, her ser vi et bilde som er en illustrasjon, illustrerer en gründerhistorie da. Dette er historien om Anne-Ma Refsnes, som ble arbeidsledig i forbindelse med pandemien. Og hun og mannen startet sitt eget firma. Og det hører med til historien at det begynner med, så trodde jeg egentlig, og det, ideen var en sånn online trenings holdt på å si, opplegg som treningsprogram. Til å begynne med så hadde ikke Innovasjon Norge så veldig stort tro på dette prosjektet når Anne-Ma søkte om støtte, men etter hvert så fikk hun støtte da. Og i dag så har hun en bedrift som omsetter, som det står, eller som har mål om det, om å omsette for 100 millioner kroner i 2025. Så de har hatt kjempesuksess med dette her, men en trang start. Og som denne sliden illustrerer, så kan det være en sånn type krise som blir utløsende for at man går til det skrittet og starter en egen bedrift, og så kan det bli veldig, veldig bra. Skal vi gå videre? Ja, forretningsplan. For det første så har jeg lyst til å si at det diskuteres en del fra tid til annen om man virkelig trenger en forretningsplan, og noen påstår at man trenger ikke en forretningsplan. Men jeg vil gå direkte til poenget her. Poenget her er at man trenger et eller annet strukturert fremstilling av det du skal drive med hvis du hvis du skal i en bank for eksempel og søke om lån, så holder det ikke bare med en sånn muntlig fremstilling av hva du har tenkt å gjøre. Banken vil se en forretningsplan, vil se hva du har tenkt å gjøre, hvordan du har tenkt å gjøre det, hva slags team du har, om du har tenkt igjennom økonomien og alle disse tingene. Banken vil ønske det for å være overbevist om at du har tenkt igjennom hva du skal, og at dette her henger på grep. Så det er et eksempel på hvorfor du trenger en forretningsplan. Du kan også trenge en forretningsplan hvis du for eksempel, sånn som min sønn holdt på å si, kom ut for, at du vil ha en kamerat med på laget. Du vil ha en kamerat med i bedriften din. Du har ønsket at de skal bli med som medeier i bedriften din, og bidra med sin kompetanse inn i bedriften, da må du ha en fremstilling som viser hva det er dette er for noe, og hva det egentlig går ut på, og hva du vil at de skal bidra med. Det holder ikke med bare ord. Og det siste er at du trenger en plan også for egen del, for du akkurat i starten så har du noen forestillinger om hvordan dette kommer til å bli, og du vet jo helt, eller du må vite at sannsynligvis så blir virkeligheten ganske annet enn det du tenker nå. Men du trenger å ha et annet redskap som du kan ta fram, og hvor du ser at oi, dette her ble litt annerledes enn jeg tenkte. Da må jeg endre på det der, og hvordan kommer det til å slå ut på hele resultatet? Så man har et verktøy, et redskap, som man kan bruke underveis for å se hvordan utvikling har vært, og hva man må gjøre for at dette her skal gå bra. Så en forretningsplan der skal inneholde en fremstilling av forretningsideen, som var det som vi snakket om i stad. Ikke sant? Behov, kunde, løsning og det unike. Og så forretningsmodellen, hvordan du skal ta dette her til markedet, hva er modellen for hvordan du skal selge dette her, er det et abonnementstjeneste, er det noe man kjøper online, er det noe, ja, hvordan, eller er det butikk vi snakker om, hvordan er dette her, vi skal drive dette her. Så er det hvilket marked du skal inn på,
en beskrivelse av det markedet som er der. Hvilke konkurrenter er der, og hva er dine sterke og svake sider i forhold til konkurrentene? Økonomien i dette her, hvordan man ser for seg utviklingen i økonomien. Når man lager en fremstilling i forretningsplanen av hvordan man ser for seg den økonomiske utviklingen, så viser man da banken og samarbeidspartner og så videre, at man har tenkt igjennom hvor mye man må ta seg betalt, for eksempel, og hvor mange kunder det er sannsynlig at man vil få i løpet av en periode, og sånn, og hvor mye dette vil gi i overskudd, og så videre. Så er det da en finansiering, altså nesten alle etableringer så er det jo slik at en del kostnader påløper før man får en eneste krone i kassa. Og det må man bare ta inn over seg helt fra starten av. Og så er det spørsmålet, hvordan skal man finansiere oppstarten? Hvordan skal man sørge for at man har nødvendig kapital for i den perioden frem til du begynner å tjene litt penger? Og hva er fremtidsplanen? Hva ser man for seg? Hva som skal skje? Hvor lang tid kan dette komme til å ta? Og så hvordan er bedriften organisert? Hvem er med i teamet? Det vil for eksempel banken gjerne vite. Hvem er det du har med deg på laget her? Det er, og investorer for eksempel, det første de ser på er gjerne hvem er det som er i teamet her? Er dette folk vi kan ha tro på? Hvem er det? Da må du også ha med det i planen. Så er det dette her, en enkel SWOT-analyse, en bra sak, for det er en enkel fremstilling, ikke sant? Og da snakker vi ikke om deg som person, vi snakker om bedriften din. Hva er styrkene ved bedriften din? Og hva er den god på? Er det sånn at for eksempel en styrke kan være at man har 40 år i bransjen, for eksempel. Det er absolutt en styrke at man har lang bransjeerfaring, for eksempel, og kan dette markedet som du skal inn og ut, en kjempestyrke. Da skriver du den opp som en styrke. En svakhet kan være at du, for eksempel, aldri har startet firma før, og at dette er første gang du gjør dette her. Det kan være en liten svakhet som du er nødt til å ta hensyn til og demme opp for på en eller annen måte, for eksempel gjennom å skaffe seg en mentor eller noe sånt. Opportunities, det kan være at du er på vei inn i et nytt marked som er under utvikling akkurat nå, altså et marked som vokser fram akkurat nå. Det er en kjempe mulighet. Tusler er for eksempel at ja, dette er et marked i utvikling, i vekst, men samtidig så er det mange konkurrenter som melder seg på hele tiden. Det kan være en trussel som man er nødt til å ta hensyn til, og det er en trussel, og det er et bilde for veldig mange som går inn i de nye, holdt jeg på å si, markedene som vokser frem nå for digitale tjenester og sånn. Det er akkurat som det er, at det er en kjempemulighet, for dette er et marked i utvikling, men samtidig så er det fryktelig mange som ser det samme som du, og melder seg på i denne konkurransen, og du må styrke deg på en annen måte, kanskje gjennom å få en sterk alliansepartner, for eksempel. Så det er viktig å få fram disse tingene. Da går vi videre. Det vi skal snakke om nå, det er at du kan fremstille din forretningsplan på en enkel måte. Du behøver ikke nødvendigvis å lage mange, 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 mange sider, selv om det kan være greit å ha en stor og gjennomarbeidet forretningsplan. Men det er veldig all right å kunne kommunisere liksom de essensielle, de viktigste punktene i din plan på en enkel måte på en sånn canvas som vi ser på skjermen her. Dette er en forretningsmodell canvas som Innovasjon Norge opererer med, og som de nå har brukt i flere år. Så vi anbefaler veldig at man bruker akkurat dette verktøyet for å fremstille
din forretningsmodell, hvordan du har tenkt at din bedrift skal fungere. Og vi skal se på en video nå, Merete, som forteller historien til Adams matkasse og forretningsmodellen til Adams matkasse. Kan du kjøre film, Merete? Yes. Hvordan beskriver forretningsmodellen? I denne videoen skal vi se på hvordan du beskriver forretningsmodellen ved hjelp av verktøyet Business Model Canvas. Vi skal bruke et eksempel. Vi bruker Adams matkasse. En del av dere kjenner sikkert til hvordan Adams matkasse fungerer. Men for å ta det veldig kort, du går inn på nettet, du bestiller kassen der, du velger den kassen som passer deg og din situasjon best. Den blir levert hjem på døren din. Og herfra så er det egentlig å bruke de vedlagte menyene da, som følger kassen, og kalkulere i vei. Nå skal vi se på altså, hvordan forretningsmodellen til Adams matkasse ser ut. Vi har tatt fram verktøyet, og vi starter da med å se hvordan de har definert kundesegmentene sine. Det har de definert som familier i tidsklemmer som ønsker å ta middagen tilbake. Så måten de har definert kundesegmentet på her, det er altså litt ut ifra en brukergruppe, og den forteller altså noe om den konteksten dette produktet skal brukes i, og hvilken situasjon de er i. Sant? Vi har egentlig, vi kan lett se for oss hvordan en familie som står midt i tidsklemmen sliter med å få hverdagen til å gå ihop og få laget gode middager. Så det har da Adams matkasse gjort noe med, så hvis vi går da til verdiløftet deres, så sier de: ikke tenk på middagen, det har Adam allerede gjort for deg. Du sparer tid. Du kan lage god og sunn og variert mat i forbundet. Og dette er jo da en verdi som resonerer godt med familier i tidsklemmen. Vi kan se litt på hvilke kanaler de bruker for å få gjennom løsningen sin. Som jeg var inne på, så bestiller du jo matkassen på nettet. Så du går på adamsmatkasse.no. De har også bruker jo SMS og Facebook, men sentralt her er jo selvfølgelig Bring, for det er jo på en måte de som bringer matkassen fra Adams og til disse familiene i tidsklemme. Hopper vi opp til kunderelasjon. Hvordan opprettholder Adams relasjon med sine kunder? Jo, det gjør de blant annet gjennom Min Side, hvor de har også en Adams matklubb. Ikke minst, som jeg sa innledningsvis, så sender jo også Adams ut sånne oppskriftshefter da, med hver kasse, og det er også da med å opprettholde dialogen sammen med sine kunder. Når vi hopper ned til inntektsstrømmer, så har de jo gjort det sånn at de har en abonnementsløsning. Familien, de abonnerer på disse kassene. Og det er jo en smart løsning, for da får jo også Adams repeterende inntekter ved at du på en måte er litt låst inn i deres forretningsmodell. Vi kan hoppe til hvilke viktige nøkkelressurser Adams matkasse har. Sentralt er jo Adam selv, Adam Bjerk. Han er jo landslagskokk og kaller seg for en matkreatør, så han står da for kredibiliteten i at det her er ordentlig og skikkelig mat med gode oppskrifter. Men ikke minst så står det tre unge dedikerte gründere bak, som jobber nærmest døgnet rundt. Og de har også vokst seg stor og sterk og har ansatt 300 personer. Hvis vi hopper opp til hvilke nøkkelaktiviteter de holder på for å kunne levere disse matkassene til kundene, så er jo en viktig del det er å planlegge disse menyene og kjøpe inn det som skal til av matvarer for at du skal kunne levere på menyene. Og så er det dette med å få en god logistikk, at vi får ut disse kassene på en effektiv måte til kundene. Og det er ikke tvil om at de også bruker mye tid på merkevarebygging og det å ha en god kunderelasjon til kundene sine. At det er sentrale aktiviteter som de driver. Og det de ikke gjør selv, det har de jo gode partnere til. De har blant annet knyttet til seg en god del matprodusenter og leverandører som de bruker inn i sine leveranser. De har også en avtale med Rema 1000 om å kunne bruke varesortimentet deres inn i sine kasser.
Vi har vært inne på det før gjennom kanalene. Bring, det er jo da en viktig logistikkpartner for å få dette til å gå rundt. I tillegg så skryter de jo av på verdiløftet sitt at de lager god og sunn og variert mat. Så for å få virkelig gode leveranser på det, så har de knyttet til seg en ernæringsfysiolog. Og da står vi igjen med kostnadsstrukturen, og den er jo ikke noe sånn veldig revolusjonerende der. De bruker selvfølgelig mye av mye penger på lønn og på nødvendigvis på innkjøp av mat og matvarer. Og de må jo også betale Bring for den logistikktjenesten som de leverer. Så det var i grove trekk forretningsmodell til Arlands matkasse. Og ja, så på en måte oversiktlig og enkelt kan det gjøres. Nå har vi full innblikk i hvordan de driver. Så det som kjennetegner gode forretningsmodeller, det er at du kan sammenfatte en forretningsmodell med hjelp av få stikkord, ikke lang prosa. Blokkene må som sagt henge sammen på en god måte. Og en god forretningsmodell er også lett å forklare, lett å forstå, og du bruker få lapper. Så det må jo være mål også for din forretningsmodell, sånn som den skal formes ut. Ja, jeg håper at dere gjenkjente en god del av elementene som jeg allerede var innom tidligere. Dette med hvilket behov man skal løse, hvem som er primærkundene. Og så dette her med hva er løsningen din egentlig, konkret. Og i tilfelle denne forretningsmodellen, også hvordan skal du få det ut til kundene, og hvordan skal du kommunisere med kundene. Hvilke ressurser har du, og hvilke samarbeidspartnere har du for å kunne få til dette her. I tilfelle Adams matkasse så var det Rema 1000 for eksempel, som var en viktig alliansepartner å Bring på logistikken, ikke sant? Så veldig sterke alliansepartnere for å få til dette her. Også hvordan tjene penger, abonnementsordning, ikke sant? En løsning på hvordan de skulle få til å få regelmessig inntekter. Det er de samme tingene som de fleste må tenke gjennom. Jeg har lyst til å si bare et par ting. Jeg ser at noen har spurt om det finnes startveileder i deres kommune, og det gjør det. Det er startveileder i alle kommunene i Vestfold. Hvis det er noen som lurer på det, og hvis du registrerer deg i startsystemet, så vil du få kontakt med din startveileder i din kommune der du bor. Og så var det punkt to, og det er, hvis har dere spørsmål, så ikke brenn inn med dem, men skriv dem i chatten, så skal vi forsøke å svare på dem underveis, ok? Da kan du gå videre til neste slide. Ja, dette med FNs bærekraftsmål, altså de fleste av oss har vel hørt om disse bærekraftsmålene. Og det som er viktig å si er at dette med bærekraft, det blir viktigere og viktigere, ikke bare viktigere og viktigere, men helt mer og mer nødvendig at man tenker gjennom når man driver et firma. Det er helt nødvendig at man tenker gjennom dette her, fordi det er sånn at i for eksempel reiselivsbransjen, byggebransjen og flere andre bransjer, så er det slik at en del kunder etter hvert etterlyser da at man har for eksempel en type sertifisering i forhold til bærekraft og miljø. Et eksempel på dette her er for eksempel det offentlige da, hvis man har tenkt det offentlige som kunde i de fleste sammenhenger, i større prosjekter, så etterlyser man en form for miljøsertifisering hos underleverandører til for eksempel kommuner når det gjelder større prosjekter. Så dette er noe man må ta på alvor. Ikke bare fordi det er i media og sånn, men fordi
det faktisk gir et fortrinn i konkurransen at man har jobbet systematisk i forhold til miljø og i forhold til bærekraft, og ha en eller annen form for sertifisering. Et eksempel på dette her er miljøfyrtårn-sertifisering, som er det som er mest aktuelt for mindre bedrifter. ISO-sertifisering er kanskje noe for litt større bedrifter, mens miljøfyrtårn-sertifisering er noe som en mindre bedrift kan vurdere. I tillegg, så, altså, når det gjelder for eksempel Riceleaf, så er det slik at i enkelte land i Europa, så er det reisebyråer som ikke vil gjøre kontrakter med destinasjoner som ikke har noen form for bærekraftssertifisering. Så her i Norge i dag jobber for eksempel vi i Vestfold med bærekraftssertifisering av destinasjonene våre. Så dette er all right å tenke på allerede i starten, hvordan man vil ta hensyn til disse forskjellige sider ved bærekraftsmålene. Da kan vi gå videre. Jeg var inne på dette med altså marked og kunnskap om markedet er veldig viktig og helt essensielt, altså, i starten, så man ikke går rett i bare. I noen tilfeller så regner jeg med at det er noen av dere som jeg snakker til nå, som har veldig har mye bransjebakgrunn da, i forhold til det som dere skal starte med, har kanskje jobbet i mange år i denne bransjen og kjenner godt til hvem som blir konkurrentene dine, og hvordan markedet utvikler seg, hvor mulighetene er og så videre, hvordan utvikler dette markedet seg. Men om man ikke har det så mange kunnskap om dette her, så er det noen punkter her som, om hvordan man kan gå fram for å vite mer om markedet, og jeg anbefaler absolutt at man gjør det. Ikke late som det er ingen konkurrenter der ute. Det er alltid konkurrenter der ute, og det er bedre å vite mye enn å vite lite. Så spør for eksempel potensielle kunder. Spør dem om hvordan de løser sitt behov i dag, hvordan de vurderer de tilbudene som allerede er der, og hva de legger vekt på ved valg av løsning, ved valg av leverandør. Spør potensielle kunder rett ut. Og ikke bare venner og bekjente som kan tenke seg å komme til å svare deg sånn som de tror at du vil høre, men spør folk som ikke har noe veldig nevneverdig tilknytning til deg selv. Snakk med konkurrenter. Ikke vær redd for å snakke med konkurrenter. Altså, det verste du kan få er et nei, pleier jeg å si. Og de fleste vil gjerne fortelle om hva de driver med, selv om de aner at du kanskje er en kommende konkurrent, så vil de faktisk gjerne fortelle om hva de driver med, og hvordan de oppfatter at dette markedet er, og hvordan den utvikler seg. Og det, noe av grunnen til dette her er at det er jo slik, erfaringsmessig, vår erfaring er at konkurrenter kan i aller høyeste grad også være potensielle samarbeidspartnere. Det kan man tenke på allerede fra starten av. Det er vår erfaring at konkurrenter i samme bransjen er ofte også samarbeidspartnere, fordi man har litt forskjellig profil. Og det er sånn at det viktigste er at kundene får løst sitt behov, og opplever de at du har vært konstruktiv i din fremferd overfor dem, den måten du har håndtert dem, og for eksempel at du har sagt at akkurat dette er ikke det vi egentlig driver med, det er nabobedriften som egentlig har fokus på dette her, og henvise dem til den som faktisk løser deres problem best, så vil de få en positiv opplevelse av deg og din bedrift. Og samtidig får du en mulighet til å kommunisere hva det er dere har tilby, og de kan komme tilbake til dere når det er akkurat det som de har behov for. Så kan du også snakke med leverandører
til de forskjellige bedriftene i den bransjen, som kan fortelle mye, gi mye informasjon om hvordan dette her, hvordan bransjen utvikler seg kostnadsmessig, lønnsomhetsmessig og så videre. Og så distributører og forhandlere av konkurrerende produkter. Så kan du også spørre bransjeorganisasjoner. Det er lurt å melde seg inn i en bransjeorganisasjon hvis slik finnes, og der vil man kunne få mye statistikk og informasjon om hvordan markedet utvikler seg. Og så er det en del offentlig statistikk som er tilgjengelig, og det kan en slik person som meg hjelpe deg litt med. Det er ikke, altså, alle aksjeselskaper, de må da levere regnskapet sitt til Brønnøysund, og det er offentlig tilgjengelig informasjon, så du kan gå inn via proff.no for eksempel til å søke i Brønnøysund da etter informasjon om lønnsomheten i konkurrerende bedrifter, så du kan se hvordan det går med dine konkurrenter da, i ditt område eller den regionen du skal satse i. Så for eksempel, vi prøver å bruke et litt sånt enkelt eksempel da, at har du tenkt å starte pizza-restaurant? Ja, men det er veldig lurt å undersøke hvordan det går med pizza-restaurantene ellers i det området som du har tenkt å starte pizza-restaurant. Og hvis du oppdager at her er det mange pizza-restauranter og ingen av dem tjener penger, så er det kanskje en grunn til å tenke seg godt om, både i forhold til om man i det hele tatt skal gjøre dette her, og i alle fall hvordan man skal gjøre det annerledes, slik at man faktisk tjener penger der hvor de andre ikke gjør det. Ja, da kan vi gå videre. Så var det dette med finansiering. Og så er det å si med en gang at dessverre er det slik, at det er de aller færreste som kan regne med å få støtte fra for eksempel Innovasjon Norge. Innovasjon Norge gir støtte da tilskudd da, til oppstart i bedrifter som driver med noe som er innovativt, som er på en eller annen måte helt annerledes og nytt i forhold til hva som finnes fra før, hvis du skal starte, holdt på å si, i unnskyld at det er sånn, enda en klesbutikk, enda en kinarestaurant, enda en, ikke sant? Da kan du ikke regne med å få noe fra Innovasjon Norge, fordi det finnes mange sånne fra før, og bakgrunnen for dette at man ikke får støtte er at dette med konkurransevidning. Innovasjon Norge kan ikke støtte en kinarestaurant i konkurranse med alle de andre kinarestaurantene som finnes fra før. Så Innovasjon Norge er aktuelt hvis du skal lage noe som er helt annerledes ny løsning, ikke enda en klesbutikk, enda en, ja, ikke sant? Så de fleste må se på de tingene som står på listen her. Altså for det første så er det, i min erfaring, så er det en del som har spart seg opp en del midler, slik at de har for eksempel nok kapital oppspart til at de kan jobbe med sin etablering i et års tid uten å begynne å tjene penger, for eksempel. Det er flere som jeg har vært borte i som har gjort. Noen må fortsette å jobbe i tillegg til å starte firma for at de skal klare dette her økonomisk. Så er det sånn at er man heldig, så har man jo kanskje venner og familie som kan tenkes å ville låne penger til deg, eller kan tenkes å bli med i bedriften sammen med deg. Lån i banken kan være en mulighet. Da er det sånn at bankene tar ikke risiko faktisk. Det er ikke sånn at banken er type investor. De putter penger i din etablering hvis de har en viss form for sikkerhet, og det tar de gjerne i form av pant i eiendom, for eksempel. Så du må nødvendigvis ha noe du kan stille som sikkerhet hvis du skal få lån i banken. Så er det dette med investorer, og
Jeg vet ikke hvem jeg snakker med her, men hva du tenker, men det er, jeg må helle litt kaldt vann i blodet på dere som hører på, fordi investorer, de vokser ikke på trær, og dessuten så er det ikke slik at den jevne investoren gjerne putter penger i noe som ikke har vist seg å gi avkastning enda. Altså, det er uvanlig, og helst høyst uvanlig at en investor vil putte penger i noe som er på i det stadiet. Som regel så må en investor ha noe håndfast i form av salg i markedet, som viser at dette faktisk er god business, og at jeg får en avkastning på de pengene jeg putter inn i dette firmaet her. Men det kan, du kan være heldig, det kan være noen som kjenner deg, som vet hva du er god for, vet at du kan denne bransjen du skal inn på, at du har den gjennomføringsevnen som Merete var inne på. Du vet at du får ting til, har stor tro på deg som person. Da kan det hende at du får en investor med på laget, og jeg kjenner flere av den typen som har vært så heldige. Folk som de har et forhold til, og som kjenner at denne personen, eller det teamet der, jeg kjenner dem godt, dette får de til, og da er jeg med. Men det er ytterst få som opplever det. Så er det da de statlige støtteordningene som vi snakket om, dette med Innovasjon Norge, og har du et innovativt idé, en helt nyskapende idé, så kan du søke om støtte til å teste ideen på markedet. Det er liksom den første fasen, og så kan du søke om tilskudd etterpå til å lansere på markedet at produktet eller tjenesten har vist sin berettigelse i markedet. Det siste vi har på listen her, det er dette med crowdfunding, som er en mer moderne ting som har kommet til i den siste tiden, men som har egentlig eksplodert som en i omfang. Crowdfunding, det betyr rett og slett at du får deg og meg og alle andre til å bidra inn og finansiere din oppstart, og det kan skje på forskjellige måter. Den vanligste måten er at man skal utvikle et produkt. Jeg bruker et dumt eksempel. Si at jeg skal lage en revolusjonerende kopp, og jeg har designet hvordan det der skal bli, men dette er en veldig teknologisk kopp som jeg skal lage, og det krever en del penger for å få fram prototypen. Og så sier jeg at jeg trenger 500 000, litt av en kopp da, 500 000 for å få fram den første serien av den koppen. Og da vil jeg ha inn, det trenger jeg å få inn. Og da hvis du da bidrar med 500 kroner, 1000 kroner eller hva det er for noe, så vil du bare være blant de første som får denne veldig teknologiske koppen når jeg har laget den serien. Og da, hvis forutsatt at jeg får inn alle de 500 000, så skal jeg utvikle koppen, og du får koppen din etterpå. Og jeg får da utviklet den første serien med koppen, ikke sant? Det er den enkleste formen med crowdfunding. Men, og dette har jeg brukt for eksempel på dataspill og andre sånne ting, som en måte å utvikle den første versjonen av en dataspill, for eksempel. Det går an. Men man kan også bruke crowdfunding for å innhente lån. Er du for eksempel et reiselivsselskap som opererer en turistbåt, og du trenger å kjøpe inn en båt nummer to, fordi nå har du fullt belegg hele tiden, og du har ikke mer kapasitet, du trenger en båt til veldig fort, da kan du bruke faktisk crowdfunding til å reise et lån, så du kan få kjøpt båt nummer to. Du kan også få folk inn i selskapet ditt som aksjonærer gjennom crowdfunding. Det er også mulig at du kan få 1000 medeiere i bedriften din gjennom crowdfunding. Så crowdfunding er absolutt en mulighet som man kan se på. Da går vi videre. Er det noen spørsmål forresten? Skal vi se da? Ja, nei. Da
Kan du gå videre til det? Ja. Så skal vi snakke litt om dette med muligheten som er der. Hvis du skulle være, så, hvis du skulle være arbeidsledig, eller at du skulle være under holdt på å si attføring, arbeidsavklaring, så har du en mulighet til å søke NADA om å beholde dagpengene dine i, hvis du er arbeidsledig da, så kan du søke NAV om å få beholde dagpengene dine et år i maks da, mens du starter firma. Det heter dagpenger under etablering. Det samme når, hvis du er under arbeidsavklaring, du kan søke om å beholde arbeidsavklaringspengene dine i 9 måneder faktisk, maks, mens du starter firma. Og hvis du er i den situasjonen, så er det bud nummer en, det er ta kontakt mellom NAV-kontoret med din saksbehandler og avklare at dette er et alternativ for deg. Og skulle du skulle det forholdet ligge til rette for at du kan søke, så er det slik at du må innhente en næringsfaglig vurdering av ditt prosjekt. En næringsfaglig vurdering, det er saken her er at for at NAV skal gå inn på dette her, så skal NAV være overbevist om at det er overveiende sannsynlig at du kommer til å stå på egne bein og ikke trenger ytterligere offentlige ytelser når perioden er omme. De trenger å være overbevist om at du kommer til å klare dette her. De kan ikke være 100%, de kan ikke få noen garanti, for de garantier utstedes ikke, men du trenger en næringsfaglig vurdering fra en i Førde kommune sitt tilfelle, så er det jeg som gjør det. I andre kommuner så er det en næringsrådgiver eller en næringssjef som gjør det, eller startveileder. Og vi skal da lage den næringsfaglig vurdering, sende til NAV, og NAV vurderer om de vil innvilge søknaden din utifra, ja, blant annet det da. Så den står her, så for å kunne få dagpenger under etablering, så må dette være en ny virksomhet. Det kan ikke være sånn at du har kjøpt opp og skal drive videre eksisterende virksomhet. Det må ha et nytt organisasjonsnummer. Det må drives i ditt navn, i Norge. Og det må være registrert for salg av varer og tjenester før salg av varer og tjenester starter. Men når det gjelder alt det som står her, og hvis du lurer på noe, ta kontakt med saksbehandleren din og avklare om hvordan du skal gå fram. Og så er det en ting her at du må eie mer enn 50% av selskapet, med unntak av at det er to medarbeidere som skal drive dette her sammen. For eksempel hvor en eller begge skal søke om dette her, så holder det med at dere eier 50%. Og så er, som jeg sa, hele poenget her er at prosjektet skal føre til at du blir 100% selvforsørgende, at når perioden er omme, så trenger du ikke mer støtte fra NAV. Det er det NAV skal få tiltro til for at de skal gå inn på dette her. Det er derfor denne næringsfaglig vurdering. De har en sånn næringsfaglig vurdering. De har et sånt oppskrift for hva den vurderingen skal inneholde. Og det er det som den som lager vurderingen som Mara skal utarbeide. Da, og jeg, hvis du kontakter for eksempel Maifeider eller den som gjør dette her i din kommune, så vil du få da en oppskrift over hva den personen trenger for å kunne lage den næringsfaglige vurderingen. Da går jeg videre til neste. Merete. Da skal vi snakke litt om dette med valg av selskapsform. Det er flere former for selskapsform enn det som vi går inn på her, men vi går inn på det som er de vanligste selskapsformene. Og i landet som helhet så er det aksjeselskap som er mest vanlig. Det er den mørkegrønne delen av kaka.
Aksjeselskap er mest vanlig på landsbasis. Enkeltpersonsforetak er nest mest vanlig. Og så disse andre ANS, DA, altså ansvarlig selskap eller delt ansvar, er mindre vanlig. I en kommune som Færder og mange andre kommuner, så er det enkeltpersonsforetak som er mest vanlig. Det er altså i kommuner vår som er preget av for eksempel mye håndverkere og den type, mye butikker, mye sånn, konsulenter og så videre. Her kan det være mye enkeltpersonsforetak, mens i byene så er det aksjeselskapene som er dominerende. Og så det er noe som heter norsk utenlandsk foretak. Det er ikke så vanlig lenger. Det var en populært en periode, men den det er lenge siden jeg har vært borti noen som har registrert seg som det. Så det tror jeg ikke vi snakker så mye om. Da går vi videre til neste. Et enkelt personsforetak, det er, holdt på å si, den enkleste formen for foretak. Det er en fysisk person som er ansvarlig for næringsvirksomheten, og du driver da for egen regning og risiko. Det betyr at det er egentlig ikke noe skille mellom deg som privatperson og bedriften din. Altså, hvis enkeltpersonforetaket opparbeider seg gjeld, så er det du, dessverre, som person som har opparbeidet deg gjeld og forpliktelse. Og du blir ikke, selv om du legger ned virksomheten, så blir du ikke kvitt gjelda eller forpliktelsene. Og dette er for eksempel en ting å tenke på når du skal for eksempel skrive under på en leiekontrakt. Du bør ikke binde deg til en langsiktig leiekontrakt hvis det er en stor fare for at du i løpet av et år eller to kommer til å avvikle virksomheten, for da sitter du med ansvaret for den avtalen, selv om du har avviklet virksomheten. Så tenk nøye over disse tingene. Så var det da at det står at det ikke er krav til egenkapital med oppstart. Det betyr at det ikke er krav til noe sånn aksjekapital da. Men det betyr ikke at du ikke trenger penger allikevel. Skulle du starte butikk for eksempel, så må du kjøpe varelager og de tingene der, og det trenger du kapital til. Så uansett om det er krav til aksjekapital eller ikke, så kan det allikevel være behov for ganske mye penger for å komme i gang. Så er det få formelle krav. Du må ikke ha noe styre, du må ikke ha noe generalforsamling. Alle disse tingene der, det trenger du ikke som enkeltpersonforetak. Du kan gå på altinn.no og registrere enkeltpersonforetak ganske enkelt. Og fra den ene dagen til den neste så har du fått et organisasjonsnummer og firmaet er etablert. Kan du gå videre til neste? Så er det da med dette med aksjeselskap. Her i et aksjeselskap så er det et klart skille altså mellom deg som person og selskapet. Selskapet er en egen enhet, en egen juridisk enhet, og det innebærer blant annet at du må skille veldig klart mellom personøkonomien din og selskapsøkonomien. Der pengene til aksjeselskapet er ikke pengene dine, for å si det sånn. Hvis dere går på økonomikurset vårt, så kommer du til å få veldig klart beskjed om det, at pengene til selskapet, de er ikke dine penger. De er selskapets penger, og du må skille klart mellom hva som er selskapets penger og dine penger privat, og ha egen konto for selskapet. Hvis du har et aksjeselskap, så kan du bli ansatt i et aksjeselskap. Du kan bli en ansatt i ditt eget firma, og det kan du være, selv om du eier selskapet 100%. Så kan du allikevel være ansatt i selskapet, og da kan du få de samme type rettighetene som du har som ansatt ellers. Og dette er noe som du ikke
automatisk får hvis du har enkeltpersonsforetak. Du har ikke du er ikke ansatt i ditt enkeltpersonsforetak. Som jeg sa i stad, det er som et enkeltpersonsforetak, så er det ikke skille mellom deg som privatperson og som firma. Og du, hvis du har enkeltpersonsforetak, så må du ta hensyn til at du må tegne for eksempel sykeforsikring, ekstra sykeforsikring hvis du trenger det. Og du, så du har ikke automatisk de rettighetene som man får som ansatt. Hvis du startet etablerer et aksjeselskap, så er det en del plikter. Du må ha et styre, og du må ha en generalforsamling, du må levere årsmelding, du må levere regnskap, som jeg var inne på veldig mye tidligere, til Brønnøysund hvert år. Du må føre, altså det her med begge, uansett om det er enkeltpersonsforetak eller AS, så må du føre regnskap. Og så må du ha et aksjekapital, og det skal være minst 30 000 kroner. Og nå er det viktig å si det, at det er en del som har en forestilling om at det er kravet om aksjekapital. Det er liksom, det er penger som man putter i en bankkonto og låser bort og vekk, og kan ikke, dem kan man ikke bruke, men slik er det ikke. Det er bare et krav om at du dokumenterer at du har aksjekapital på 30 000 ved oppstart, og da kan du faktisk bruke de pengene med en gang inn i selskapet ditt fra dag 1, som for å kjøpe inn det du trenger til firma. Du kan også, hvis du tar med for eksempel en bil inn i firmaet ditt, så kan du få den verdsatt, og det kan være en del av aksjekapitalen. Og et aksjeselskap er mer investorvennlig da, enn et enkeltmannsforetak. Det er en investor kan putte penger inn i selskapet ditt, ikke bare som lån, men i form av aksjekapital, at de kjøper seg opp i selskapet ditt. Du får verdsatt selskapet, og den som investerer penger, de får da aksjer tilsvarende den verdien som de putter inn i selskapet ditt. Så det er et aksjeselskap er mer investorvennlig, og det er lettere også å selge enn et enkeltpersonsforetak. Enklere å verdsette og selge, og enklere å få en skifte da. Hvis du skal ut og andre skal inn, så er det enklere å gjøre det med et aksjeselskap. Ja, da kan vi gå videre. Hvis det er noen spørsmål, så er det bare å komme med de. Så som regel så er de viktigste tingene man må tenke på her, det er dette med risiko. Er du i en bransje som, eller i en, har du et firma som, hvor det er mye kapital inne i bildet, stor risiko, finansiell risiko, da taler det for at du skal velge aksjeselskap og ikke enkeltpersonsforetak, av den grunn som jeg var inne på i stad, at hvis du avvikler som enkeltpersonsforetak, så sitter du fortsatt igjen med den gjelden du har opparbeidet deg og de forpliktelsene som du har påtatt deg. Hvis du etablerer aksjeselskap, så kan du være ansatt i aksjeselskapet ditt. Aksjeselskapet ditt kan gå konkurs uten at du som enkeltperson blir sittende igjen med gjelda, forutsatt vel å merke at aksjeselskapet eller du som person ikke har gjort noe ulovlig, eller ja, ikke sant, og forutsatt at ikke du for eksempel har gitt banken pant i huset ditt som sikkerhet for et lån, da kan banken komme etter deg allikevel. Så ja, så jeg ser et spørsmål her. Kan man kjøpe varer som man skal selge med aksjekapitalen? Ja, det kan du. Altså, du kan bruke aksjekapitalen inn i bedriften med en gang. Det er
ikke noen begrensninger på det. Det jeg vil si i forhold til akkurat det, er at, som jeg var inne på tidligere, altså din bedrift, etableringen din, kan være kapitalkrevende uansett hvilken hvilken selskapsform du velger. Og det kan hende at 30 000 er alt for lite, egentlig, avhengig av hva du skal i gang med. Mange, som jeg var inne på, butikk for eksempel, krever ganske mye kapital i oppstarten for å kjøpe inn varelager og utstyr og så videre. Pusse opp lokaler, hva vet jeg. Så disse tingene må man regne på, finne ut hva kapitalbehovet er egentlig. Og jeg personlig ser ikke på dette her med aksjekapital som noe argument i noen, holdt på å si, noen som helst retning, for jeg tenker at man trenger minst 30 000 kroner sannsynligvis for å starte firma uansett hva man måtte velge for selskapsform. Så akkurat det med aksjekapitalen ser ikke jeg på som noe veldig argument. Så risiko er kanskje den viktigste, at man, hvor stor er risikoen for at du kan bli sittende igjen, hvis man er uheldig, at man kan bli sittende igjen at man kan bli sittende igjen med stor gjeld. Og så ser jeg det siste spørsmålet på listen her var, må man være ansatt i eget firma? Nei, svaret på det er nei, du må ikke være ansatt. Du kan drive et selskap, og så kan du ta ut penger fra selskapet som utbytte, i stedet for som lønn. Men saken er at hvis du trenger å ta ut penger fra selskapet løpende, altså hvis du trenger lønn, så må du ha en lønnsavtale med selskapet ditt, selv om du eier det 100%, så må du ha en formell ansettelsesavtale med, faktisk, så må du det, av hensyn til offentlige myndigheter, da. Så må du ha en avtale med bedriften din at du er ansatt, og hvor mye lønn du skal få, og så videre. Og så er det jo slik at kan være greit at hvis det er ting som gjør at det ikke er mulig å ta ut lønnet, så må du ikke gjøre det, men du må likevel ha en dokumentasjon for på hva ditt ansettelsesforhold er. Og tar du ut utbytte, så er det ikke så fort gjort å gjøre det. Det er liksom gjerne en ting man gjør en gang i året, og det må også dokumenteres. Så svaret er at du må ikke være ansatt, men i de fleste tilfellene så vil det være det som er både lønner seg og som er mest hensiktsmessig. Så var jeg inne på det tidligere, dette med at det er lettere å selge et aksjeselskap da, enn å selge et enkelt pensjonsforetak. Jeg har en kone som er tannlege, og hun er akkurat oppe i, så dette gjør seg gjeldende for hennes type business da, at hvis du driver så enkelt pensjonsforetak, så blir det, du blir selskapet verdsatt utifra kunder på porteføljen, holdt på å si. Det er den verdien som selskapet har, mens et aksjeselskap er litt enklere å verdsette. Så var det enklere å få solgt, for da selger du aksjene, og da er selskapet overført. Ja. Skal vi gå videre til neste? Var det noen spørsmål forresten? Skal vi se. Ja. Da går vi videre med dette. Ja, her er en oppsummering av de tingene som jeg har vært inne på. Jeg var for så vidt ikke så veldig inne på dette med ansvarlig selskap og DA. Dette er jo egentlig litt varianter av enkeltpersonsforetak, gjerne med flere mennesker inne i bildet, hvor man enten har
ansvaret, felles like mye ansvar begge to, eller fulle ansvar begge to hvis man, man har to. Også at, eller at man har delt ansvar, at, at det er 50-50 for eksempel, eller en annen prosentvis fordeling som man er enig om. Dette, disse former for selskapsformer er ikke så, så vanlige. Et forhold som jeg synes er viktig å nevne her, er at hvis man har flere som skal starte sammen, så, kan, så vil jeg absolutt anbefale aksjeselskap framfor noen annen form. Ikke minst av hensyn til at man trenger en avklaring helt i starten på hva som er forventningene til til deltakerne i selskapet, og hva som skal skje hvis den ene skal ut, og den andre skal bli igjen. Det, i et aksjeskap så er det lurt å inngå aksjonæravtale, med, hvis det er flere som er med inn, inn i selskapet, hvor det går klart fram, hva som er forventninger, hvor mye den enkelte skal jobbe med dette her, hva de skal bidra med inn i selskapet, og hva som skal skje hvis de skal ut. Man kan få hjelp fra start til å få veiledning rundt dette hvis det er et aktuelt spørsmål. Så er det en del, det står en del om dette her med krav om sykepenger fra hvor man hvor det liksom går fram at hvis man driver enkeltpersonforetak eller ansvarlig selskap eller delt ansvar, så, så har man krav på sykepenger fra sykedag 17. Mens hvis man er ansatt i et aksjeselskap, så har man krav på sykepenger fra første sykedag. Så det, og da må man eventuelt, hvis man trenger, avhengig av å få sykepenger fra før 17. dag, så, så man, må man ta inn en ekstra sykeforsikring. Ja, da går vi videre. Hvis det ikke er, så var det dette med foretaks- og, og domenenavn. Du kan, det er noe som heter navnesøk da, som du ser på skjermen her. Det kan du bruke for å finne ut om domenenavnet som du har ønsket om, om det finnes fra før. Og om det finnes et slikt foretaksnavn fra før. Jeg pleier ikke å si så mye om dette, annet enn at man skal tenke nøye gjennom hva slags navn man skal velge, og en av de tingene som er all right å tenke gjennom når det gjelder, altså for det første så er du ønsker at kundene dine, når de har det behovet som du holdt på å si rett imot, at, de, at det skal være lett for dem å komme på navnet til firmaet ditt, ikke sant? Du vil at ja, jeg trenger en rørlegger, og hvilken rørlegger er det som dukker opp i tankene mine først, og det er det ene, og hvilket rørleggerfirma som dukker først opp på Google når jeg søker, ikke sant? Så det er flere ting her. Men jeg har fått et navn som fester seg i huet på kundene dine, så de tenker det navnet. Lett å stave, ikke vanskelig å stave, så du ikke opplever at folk ikke kommer til nettsiden din fordi de skriver navnet ditt feil når de skal inn på nettsiden. At de skriver feil i søkefeltet eller i søkefeltet. Så et navn som ikke er så langt, som er lett å huske, lett å stave, ikke vanskelig på noen måte. Ikke nødvendigvis noe som sier direkte hva du holder på med. Altså det finnes jo rørgutter, muregutter, jeg vet ikke hva. Og de navnene er jo veldig ordentlig på den måten at det er ikke noe tvil om hva de driver med. Men samtidig så kan du godt ha et navn som for så vidt ikke sier så mye om hva du driver med, men man er likevel festet seg i huet hos de som du har tenkt skal være kundene dine. Ja, det er i grunn det jeg vil si. En ting til er at du kan godt ha et navn på firmaet ditt, og så et annet navn opplevd, men et annet navn på tjenesten som du, eller produktet som du leverer. Det må ikke være det samme.
så firmaet ditt kan ha et eget navn som er noe annet enn selve produktet eller tjenesten. Ja. Da er det kanskje kommet til pause, ja. Kom gjerne med spørsmål hvis det kommer på noe mer i forhold til hva jeg har sagt eller latt være å si. Så skal jeg prøve å svare på det. Men da er det Merete som skal overta. Vær så god, Merete. Ja, jeg tenker at vi tar 4 minutter pause, sånn at man kan hente seg en kopp kaffe eller gjøre annet som man trenger. Så hvis vi starter opp en 10.25, så er det fint. Så det er bare å holde seg logget på ferdig. Behøver ikke logge dere ut, men bare kom tilbake 10.25. Da er klokka blitt 10.25 igjen, og jeg ser at Jonathan, han vil gjerne si en ting til. Jonathan, er du her? Ja, jeg er her, vet du. Så bra. Ja, nei, det var en ting til som jeg synes er litt viktig å si i forhold til dette med aksjeselskap. Altså at folk kanskje er liksom... vegrer seg litt i forhold til formalitetene som det å ha aksjeselskap innebærer. Jeg vil bare si det at jeg vil
får det til å se på dette her, for eksempel krav om å ha et styre og sånn, som faktisk det er heller en mulighet enn en trussel, vil jeg si. For det å ha et styre, det å ha styremøter og en generalforsamling, så det er en måte å knytte til seg ressurspersoner, ikke sant? Samarbeidspartnere, viktige mennesker for bedriften din, som kan gi deg innpass i markedet, for eksempel, og bidra med viktig både nettverk og kompetanse. Og det har jeg ikke sagt noen ting om, men nettverk, det må man tenke på, uansett hva man driver med. Det nettverk er usannsynlig viktig, og det å ha et styre og sånn, det er en kjemperessurs i forhold til det å bygge nettverk. Så ikke se på, jeg oppfordrer til å ikke tenke at det er med krav til styre og formaliteter og sånn, nødvendigvis, eller ikke det hele tatt, er en grunn til å velge bort aksjeselskap, tenker jeg i alle fall. Da er det Merete, vær så god. Jeg ser, Jonathan, at vi har fått et spørsmål her fra Solveig. Hvis jeg har kjøpt inn en del varer før jeg har startet AS, kan jeg kjøpe de av meg selv med AS når jeg først starter det? Det kan du sikkert, men jeg anbefaler at du tar dette med en regnskapsfører og får det gjort på riktig måte, for det må nok dokumenteres på en god måte. Ting må jo kanskje verdsettes og sånne ting. Så anbefaler sterkt dette, tar du med regnskapsføreren din og får det gjort på riktig måte. Men helt sikkert ja, det går sikkert an å få det til. Det jeg vil si i den sammenhengen, det er jo, og jeg vil jo nevne det litt senere også, men har du registrert deg som startveileder, så har man også mulighet til å få en time hos en regnskapsfører eller revisor, advokat, etc. Hvis man ønsker det, og det er kostnadsfritt. Men da må du være registrert på Start Vestfold og ta dette gjennom startveilederen din. Det er flere som har spurt i forhold til det med kontaktinformasjon til startveileder i Vestfold, så er det slik at vi da at du registrerer deg på startivestfold.no. Det er jo helt sikkert på den samme sted som dere har meldt dere på dette kurset. Men helt i front så står det at ta kontakt med oss her eller noe lignende, og så klikker dere på den, og så tar dere og klikker over, hopper over introkurs. Det kan jo hende at det er noen av dere som allerede har klikket introkurs, og så vil dere få kontakt med startveileder. Men for dere som ikke har gjort det, så er det hopp over introkurs, og så velger dere den kommunen dere tilhører, og så vil dere bli kontaktet av startveileder, enten via telefon eller på mail, hvor dere får forespørsel om en samtale. Hvis ikke dere har behov for samtale, men ønsker å gå direkte til rådgivning, så er det bare å nevne det, at man ønsker da en team hos en regnskapsfører, for man har et konkret spørsmål. Jonathan sier hei. Merete, vi ser deg ikke. Nei, det gjør hun nok ikke, for jeg ser jo ingen, så da har ikke jeg tenkt på det. Jeg skal ta også på sappokamera. Yes, da er det neste vi skal begynne med, det er salg, markedsføring og salg. Og det er jo et spennende tema. Jeg ser at det allerede er et spørsmål i chatten, så jeg skal ta det opp litt senere. Det er jo ulike markedskanaler. Det er både tradisjonell markedsføring, og så er det digital markedsføring. Det flyter jo litt i hverandre, men tradisjonell markedsføring er jo det vi liksom er vant til fra gamle dager, for å si det sånn, hvor den digitale web mer eller mindre har tatt over de siste årene. Men det finnes fortsatt noen som driver, eller fortsatt, og driver, altså man, for å komme på salgsbesøk eller kundebesøk, så må man drive med møtebooking. Og det er jo sånn at jo flere kunder du tar kontakt med via for eksempel telefon, jo flere salgsbesøk får du. Jeg jobbet tidligere i en salgsorganisasjon, og da hadde vi møtebookingsdager hvor man faktisk
satt med lista over kundene sine, og så hadde man konkurranse om hvor mange kundemøter man faktisk klarte å booke I løpet av en dag. Og da begynte man bare på toppen av lista og ringer rundt og prøver å få tak I møter, eller kundemøter da. Og det vi absolutt anbefaler å gjøre selv også, det noe med å liksom sette seg og si at ja, I løpet av den uka her så skal jeg ringe til 30 kunder for eksempel. For det noe med å ha ting I system, da, og sette litt krav til seg selv, eller lage konkurranse med seg selv, særlig hvis man driver alene. Det liksom at ja, det hver, for eksempel at man har hver uke så skal jeg ta kontakt med 5 nye kunder. Så det en god start. Og så det jo da butikk, vindusutstilling. Jeg skal bare se på chatten her. Ja, hvor lenge vi varer webinaret? Cirka en halvtime til. Kanskje at det går litt over, men I utgangspunktet skal være cirka en halvtime. Butikk, vindusutstilling, det vi jo alle kjent med. Der kan man jo lage flotte vinduer som gjør at de som går forbi blir fristet til å kanskje gå inn der og da, eller at man kommer tilbake hvis butikken stengt på kveldstid eller I helgene, så kommer man tilbake fordi man har blitt fristet et eller annet i vinduet. Man hører av venner og kjente, det skal man aldri undervurdere, det man hører av venner og kjente, og at det kan være alt for at det god service, eller at det fine produkter, ja, eller at det kanskje noe man trenger, fordi noen har sett det et annet sted, og så, ja. Så det rett og slett. Så man ikke undervurdere. Og så det selvfølgelig da utendørsreklame, boards. Her har Start en som kampanje på sommeren, hvor gode ideer dukker opp på sommeren, og prøver å markedsføre det på en boards som står ute I Sandefjord. Og så det å annonsere I tidsskrifter. Det kan jo være både I vanlige aviser og glossy magazine, som min mann kaller det, sånn som her ny audio I Q4 I Etron. Det var I en damemagasin som jeg har tatt bilder av, så det klart at det her tenker de at hvis de kan klare å påvirke den kvinnelige delen I familien, så blir det en ny Audi Q4 e-tron. Og det kan jo også være fordi at de tenker at kvinner mer miljøbevisst, eller ja, at det derfor de har valgt å putte den I et damemagasin, kontra et herremagasin, som jakt og fiske for eksempel. Og så det DM reklame postkassa. Det blir jo sjeldnere og sjeldnere, men det skjer jo fortsatt at det kommer. Før så var det jo liksom hele postkassa var full av reklame. Det skjer veldig sjeldent. Og de fleste har jo nå også sånn lapp på postkassa at de ikke ønsker uadressert reklame. Så nå ligger det ofte da enten med I et annet, hvis man for eksempel fortsatt har den lokale avisa I posten, at det ligger inni avisa. Og så det jo selvfølgelig da presse I, eller altså annonsering I tidsskrifter. Det kan jo da være for eksempel sånn som her Samfunnsblad, hvor man har da her det jo en digital annonse, men den finnes også, kan man også da se igjen da I for eksempel fysisk avis. Og så det over til digital markedsføring. Så her har jeg et par eksempler. Det skal vi se. Ja. Det bare kommet spørsmål som Jonathan sier her I chatten. Her et par eksempler. Her har vi Hans Petter Nygaard Hansen, som han kjent for at han har mye kunnskap om digitale duppedingser, vil jeg si. Han jeg tror jeg noe nytt når det gjelder den digitale, så han på banen. Men han levde jo da av å være konferansier og holde innlegg, foredrag, før koronaen, men fordi han da
hvis da sitt arbeidsgrunnlag da, så måtte han finne på noe annet. Og så har han da, så som i det eksempelet her, så har han da vært i dialog med Fjellsport og gjort en avtale med de, at han har såpass mange følgere på sin Instagram-konto, at han har muligheten til å promotere da utstyr og som han tenker eller som Fjellsport og han da i fellesskap tenker er bra mot målgruppa som Hans Petter har som sine følgere på Instagram. Det kan jo også være at han har følgere som Fjellsport tenker at det er viktig å komme ut til. Så her har man da ser jo ut som det er en privat artikkel, men den artiklen her rett og slett sponset av forskjellige produkter fra Fjellsport. Og så har vi den andre bildet her, der har vi Boots Apotek, som har en annonse, og den annonsen rett og slett sponset av da de som selger nummer 7, da, number 7. Så det flere måter å bruke sosiale medier på til å ha en annonse. Og så det selvfølgelig innholdsmarkedsføring, at man, hvis man da som den som eier bedriften, skriver aktuelle artikler som gjør at du liksom kanskje kan hjelpe forbrukeren til å forstå hvorfor man trenger det behovet eller hvordan man skal bruke produktet for å løse en konkret utfordring, så kan det også være en bra måte å nå til sine kunder. Og så det e-post og TV-reklame som dere også kjent med da. Så her vil jeg da kan jeg fortelle litt da om ikke gjennom sponset innhold og sosiale medier på annonsering. Her har vi også bildet av en typisk, her har jeg fått en mail i e-post eller mailboksen min, hvor fakturaprogram, og så når jeg da klikker inn på denne mailen, så kommer det rett og slett rett opp et eksempel på et fakturaprogram så man liksom får et eksempel i det man ser, det her hadde vært nyttig, så de prøver å selge på den måten da. Og de har jo prøvd det flere ganger og selgt meg, for du ser at her kommer jo mail på mail. Så det er jo den måten de bruker for å markedsføre sitt program da. Og så nevnte jeg jo innholdsmarkedsføring, og da nevner jeg alltid bedre inneklima. Hvordan blir kvitt vond lukt? Bedre inneklima AS. Det er en bedrift i Sandefjord hvor han som eier dette bedre inneklima har vært helt rå på å skrive bloggartikler som gjør at hvis du for eksempel har vond lukt i kjelleren da, og du søker på det på Google, så det hans nettside som kommer opp nesten øverst rett under de som annonserer. Unnskyld. Og det er årsaken til det er at det er algoritmene i og søkeordene som han har lagt inn på sine sider som gjør at når jeg får opp den så kommer opp vond lukt, altså hvis jeg søker blir kvitt vond lukt eller vond lukt i kjelleren som jeg har søkt her da, vond lukt i kjelleren, så kommer den opp, og da står det helt klart at hva som kan være årsaken, eksempel på hva som kan være årsaken til at du har vond lukt i kjelleren, og rett under den artiklen så finner du da ulike produkter som kan løse problemet ditt i ulike prisklasser. Og så det bare å klikke på produktet, og så kan du få kjøpt det, og det kommer hjem til deg i posten. Så han har vært utrolig flink til å la masse artikler som gjør at han får mye trafikk på sin side, fordi at folk søker da, for eksempel som jeg gjorde her, vond lukt i kjelleren. Og det kan jo være også, det kan være alt fra for eksempel luftforholdene på et barnerom.
Og da kommer det opp, da kan det hende at det kommer opp en luftfukte liksom, eller et eller annet, som gjør at det en at du får løst det problemet da, hvis du tenker, eller tenker at det skulle vært bedre luft på et barnerom. Så det vi altså, hvis dere har et produkt som dere kan skrive mye om, så er det lurt å kunne skrive litt tekster og passe på å legge inn de riktige søkeordene på nettsiden for å få trafikk inn på nettsiden din. For altså, det jo mange som har nettsider som ligger ikke på første siden. Hvis du går inn på Google, så ligger de ikke på første siden. Og hvis ikke de ligger der, så finner de ingen der. For jeg går da aldri til side 2. Og hvertfall ikke til side 3. Så du på et eller annet sted så må du klare å være synlig da. Så det vil jeg absolutt anbefale dere å legge en søkeord. Nå har vi webinar på mandag klokka 10, hvor det å være synlig på Google er tema. Så jeg vil jo absolutt anbefale dere å delta på det hvis dere tenker at dere skal ha nettbutikk, eller eventuelt at dere vil at nettsiden dere skal være synlig. Ja, her har jeg Jonathan skrevet, og jeg litt usikker på hva slags sammenheng. Ja, her er det svar på et spørsmål. Noen lokalaviser har tilgitt kulldistribusjon, også til hytteeiere. Dette kan være, ja. Jonathan, du kan bare komme og avbryte meg hvis du har noe på tråden. Det går bra. Og så er det vanlig tradisjonell TV-reklame, som vi alle er for så vidt kjent med. Unnskyld. Hvor er kunden, og hvem skal du selge til? Tidligere så var det veldig sånn skille på markedsføring og salg, men nå går jo dette her mer ihop fordi at vi har blitt mer digitale. Det er jo altså nå er det både har du fysisk butikk, så kan du også ha nettbutikk. Så det, og det, og du markedsfører på Instagram eller Facebook eller andre TikTok, Snapchat for å få kunder til å komme både i din fysiske butikk og din digitale butikk. Så det her flyter jo nå mye mer sammen enn det de gjorde tidligere. Men allikevel så må vi vite hvor kunden vår er, og hvem skal vi selge til. Er det offentlig, privat eller bedrift? Skal vi selge produkter, skal vi selge tjenester? Og så er det jo sånn at i det offentlige så har vi jo en egen Doffin-portal hvor de offentlige legger ut anbud som man kan svare på. Så her er det, hvis man tenker at det er det offentlige som er din kunde, så må man ha tilgang til Doffin og sjekke der for å se om det er noe der som du kan søke på og si at du kan levere dine tjenester eller produkter til da. Og jeg har tatt med et eksempel. Det er parkmiljø. Skal vi se? Jeg skal bare se på spørsmål. Flere av webinarister er i arbeidstiden. Vi er i full jobb her nå. Ja, det kommer opptak. Så sant ikke de opptakene da blir at det skulle skje et eller annet, men i utgangspunktet så skal det bli sendt ut opptak, men da er det viktig å melde seg på sånn at man får det i etterkant. Her er det parkmiljø. Det er en gründer som har både det offentlige, private og bedrift som kunde. Og det er ikke så ofte at man har. Så jeg vil si at han som driver dette firmaet har vært utrolig flink til å kunne klare også, og rett og slett ha ulike tilbud da, til de ulike kundegruppene sine. Han leverer til det offentlige på, og i forhold til Doffin. Det kan være at det er for eksempel en lekeplass som kommunen har lagt ut, og de trenger da tilbud for at denne lekeplassen skal kunne få utstyr, eller det kan være et treningspark i en kommune, som gjør at og da kan han levere tilbud til kommunen på dette.
Og det og da det liksom utstyr til den lekeplassen og ferdig utbygd. Det kan være alt fra gravarbeid til dekke etterpå. Så da må han jobbe med å kunne liksom kunne gi en helhetlig pakke hvis det det kunden eller det offentlige ønsker. Og det samme så har han også da privat I sin målgruppe. Det sånn som her så det bildet av en som skal sette på en sykkel. Og dette en sånn typisk sykkelstativ som man kan ha I garasjen eller I kjelleren sin hjemme for å lagre sykler. Og der finnes han har flere ulike produkter som private da kan benytte seg av. Og kjøpe. Og det, da kan man kjøpe direkte på nettsida til parkmiljøet. I tillegg så det jo bedrifter som kanskje ønsker å sette opp et uteareal, eller det kan være bedrift/privat, det kan være borettslag som trenger en lekeplass, hvor det også da mulig å ta kontakt med parkmiljøet, for satt opp, man har så mange kvadratmeter for, og så mange penger for å kunne sette til å lage en lekeplass for barna I borettslaget. Og da kan parkmiljøet lave en plan på dette og også komme med innspill I forhold til hva som selger mest og også I forhold til det med sikkerhet. For tidligere så kunne man bare henge opp en husket tre, men det kan man ikke lenger. For det skal da være et visst dekke under den huska, og den huska skal ha hengt opp på spesielle måter, så det ikke så enkelt som det var I før. Det ikke som når vi, I hvert fall jeg var yngre, når vi kunne klatre I trærne og ingen brydde seg, og det hang en huske på snei, men det går ikke lenger. Så, og på den måten så selger han både produkter, og han selger også tjenester fordi han selger rådgivning I forhold til hvordan de skal utforme og bygge opp en lekeplass, eller en treningspark, eller et cetera. Så han jo heldig, han har flere kunder, men det ikke alle som har det, og da må man liksom finne ut hvor kunden, og hvem skal du selge til. Og det jo også, som Jonathan nevnte I sted, snakk med konkurrentene dine, finn ut hva konkurrentene dine gjør. Og det gjelder også på det her, fordi at hvis du finner ut hvor konkurrenten din så vet du også hvor kunden for de selger jo ikke til, de må jo, hvis det samme kundegruppe, så må man bare være på samme sted. Eventuelt finne nye områder som kanskje ikke konkurrenten din på, men ofte så sammenfaller det, fordi man har jo som regel gjort en god jobb I forkant. Og her det flere eksempler. Her har vi for eksempel Silje som driver med klinisk hypnose og psykoterapi. Hun har funnet ut at kundene sine, eller en del av kundene hennes, på Facebook, og har lagt en fin og delikat Facebook-side som gjør at hun når ut til kundene sine der ved å skrive da for eksempel små artikler som gjør at som eller som oppbygger da, det hun egentlig leverer med hypnose og psykoterapi. Og det greia jo at man skal liksom ha en bedre hverdag og bedre helse i livet sitt da. Så, og her det også mulig da til å bestille direkte time på hennes Facebook-side. Så det er en måte å gjøre det på. Da, Jonathan, så hadde du noe du skulle si? Ja, jeg hadde bare lyst til å legge til nå I forhold til dette med, altså du var inne på tidligere dette med innholdsmarkedsføring, ikke sant? Og ja. I den forrige sliden så viste du fram eksempelet av en bedrift som da selger masse informasjon og rådgivning som tilleggstjeneste til selve produkten, ikke sant? Ja. Og så tenker jeg at det jeg tenker at man må tenke på at når du starter og ny I gamet, så kjenner ikke folk til, de kjenner ikke til deg som fagperson, de vet ikke hva du god
for, ikke sant, som, som fagperson. Og da er det, en, tenker jeg da, det er en veldig lur idé å gi litt ekstra, litt gratis da, i form av råd og veiledning, så folk oppdager hva du kan. Og jeg var inne på chatten litt tidligere, for eksempel, hvis bedrifter er en målgruppe for dere, og dere er medlem i en næringsforening, eller blir medlem i en næringsforening, så kan dere ta et faglig innlegg der, hvor det for så vidt ikke direkte reklamerer for bedriften, men hvor du får vist fram hva du kan. For da skjønner bedriftene at nå jeg skal løse problemet som har med det å gjøre, så skal jeg gå til den bedriften, for dette kan de. Og så tenker jeg at det er også en veldig fin form for gratis markedsføring å ta kontakt med lokalaviser og si at nå kjører vi i gang her med hva det dere skal drive med. Også at dere i samme moment forteller litt om hva, liksom, det, utfordringene som folk strever med, og hva folk tenker og ikke tenker på, hva dere kan bidra med, så folk får et inntrykk av hva dere står for. Yes, det er helt riktig. Ja, da går jeg videre. Har jeg noe eksempel, da har vi tatt med hun Anna Refsnes igjen. Hun har veldig mange følgere på sin Instagram-konto, akkurat som Hans Petter Nygaard. Her har hun selger både sine egne produkter og det altså rett og slett treningstimer på sin Instagram-profil, men hun i tillegg da profilerer for eksempel da Go, eller så det et eller annet vegansk produkt, hvor da de har sett at det en målgruppe vi ønsker å nå ut til, og så tjener hun da penger ved å selge disse produktene på sine sider, eller altså markedsføre de på sine sider. Og det altså, for de har da funnet ut at kunden faktisk de 15.800 følgerne til Anna-Ma, som så de ønsker å nå ut til de, og da har de valgt henne som leverandør, eller profilere de produktene da, for de mener at hun et godt forbilde da. Og det gjelder jo også hvis man for eksempel, vi kan ta for eksempel Thais, de har brukt Jenny Skavlan, hun også medeier i starten, hvor de brukte Jenny Skavlan i startfasen for å liksom få markedsført produktene sine, fordi hun går foran som gjenbruks, altså hun i forhold til gjenbruke klær, sy om klær, det betyr kvalitet rett og slett når hun sier at det må dere gjøre. Så sånn det. Ja, og så det ulike salgskanaler. Det jo tradisjonelle salgskanaler, og så det netthandel, og så det omnikanal, og det litt sånn, det går litt sånn i hverandre med netthandel, men det mer en helhetlig. Tradisjonell markedsføring eller tradisjonell salgskanal jo fysisk butikk. Hvis du selger et produkt i hvert fall, så det en sånn typisk salgskanal. Og det kan jo også være, hvis man for eksempel selger tjenester, så kan det være at man faktisk, at det telefon, som en tradisjonell salgskanal, at man ringer rundt for å selge tjenesten sine. Og så det jo selvfølgelig også, en salgskanal jo også gode referanser, så det jo at man da tenker at da må man ringe til den bedriften som leverer de tjenestene. Men jeg har tatt med her nok et eksempel, og det Sofia Brand, som har liksom alle disse elementene i seg i sin salgskanal. Hun har da tradisjonell butikk i sentrum. I tillegg til det så har hun en Facebook-side, hun har en Instagram-konto, og hun har en nettbutikk. Det som med, for det står netthandel, og da kan man i utgangspunktet kanskje bare ha en nettbutikk, sånn som for eksempel Fjellsport, som ikke har en fysisk butikk, men har kun nettbutikk, eller komplett for eksempel.
Da er det en salgskanal, da er det netthandelen. Men en omnikanal, da betyr det at man har flere plasser hvor man selger produktene sine. Og så for henne så har hun da en tradisjonell butikk, hun har en Facebook-side, en Instagram-side og en nettbutikk, og alle disse sidene selger, eller alle disse stedene selger hun produkter. Det du, for å kunne klare gjennomføre dette her, så må man ha en god kassaløsning som gjør at du har, til hver tid har oversikt over de produktene du har i varelagret ditt, for at du rett og slett ikke skal selge noe du ikke har da. Kan det være at hvis jeg for eksempel hadde gått inn på Facebook på et av disse bildene, og så skulle jeg kjøpt de øredobbene som hun jenta har på seg, og så er det noen andre som har kjøpt akkurat det samme på Instagram, og så er det faktisk sånn at det produktet ikke finnes lenger, fordi det har blitt solgt i butikken. Og det gir jo igjen litt dårlige referanser. Så her er det sånn at Sofie Brand har til hver tid oversikt over hva hun har på varelagret sitt, og selger da produktene sine via flotte bilder og innlegg på Facebook og også da på Instagram. Og her ser du, her er det bare å klikke se produkter, klikker jeg på den, så er det det her er noen øredobber på jenta, og så kommer man rett inn på, hvis man klikker på se produkter, inn på de øredobbene, og så klikker de videre og rett og slett får de hjem i postkassa. Så det er veldig kort vei til handling, og det er det som er hele konseptet, det er at man ikke skal rekke å tenke så mye før man har kjøpt produktet. Så det er her. Så det er en vei å gå. Og så her har vi en litt noe enklere løsning. Det er også en, de har også en fysisk butikk, har også en Instagram-konto og en Facebook-konto. Men her har man da valgt å ha egen nettbutikk ved siden av, sånn at man ser bare fine bilder på, på Instagram, men må gå fysisk inn da på nettbutikken for å kjøpe varene. Så her snakker ikke dette her sammen, men også en helt super måte å løse det. Og så har vi da Buds agentur, som er, det sier seg selv, det er et agentur. De selger jo da til ut igjen til butikker som selger da til sluttbrukeren. Det de har gjort, det er at de har laget en Instagram-profil hvor de legger ut vakre bilder, sånn at jeg som sluttbruker har jo fått lyst på disse produktene og går da til den butikken som man faktisk fysisk enten kan kjøpe det via nett eller på i en fysisk butikk, som igjen selvfølgelig genererer da til salg for, den, for dette agenturet. Men de markedsfører likevel de produktene som de har, som er ute hos kundene. Så det er også en, så driver man med business to business, så er det her også en måte å kunne markedsføre produktene sine, både ut til da butikker som ser, oi, de produktene kunne jeg tenkt meg å ha i butikken min, eller da til sluttbrukere som blir fristet og tar kontakt med nærmeste forhandler. Er det noen spørsmål? Å se det, er noen... Jeg spurte om det var noen som satser på nettsalg, og så sier Solveig at hun har nettbutikk. Er det noe du vil si til Solveig? Og har du noen spørsmål, Solveig? Jeg tenker i hvert fall at det er lurt å ha nettbutikk, og det som er igjen da, så vi går tilbake til han med bedre inneklima. Det er å synliggjøre nettbutikken din for at vi som sluttbruker da skal kunne finne deg og finne de produktene som ligger der, så må man markedsføre. Jeg vet også at det var noen som spurte i sted om man kunne selge via Facebook og Instagram, men i utgangspunktet så tror jeg man må ha en, i hvert fall når det gjelder Instagram, så må man ha et domene og en nettside for at man kan kunne selge produktene, uten at jeg skal være helt sikker på det, men jeg mener at det er det. Ja, jeg vil lage en nettbutikk, men vet ikke hvilken, er kunstner og vil selge malerier, trykk, Art by Vestløy. Har også malekurs.
Jeg vet at det ulike leverandører på nettbutikk. Vi hadde akkurat et arrangement her for noen uker siden, hvor det var et program som ble presentert. Jeg kan eventuelt også legge med noen eksempler på ulike leverandører i en mail som jeg sender ut etterpå. For jeg kan ikke anbefale noen, jeg har ikke nettbutikk selv, så, og så vet jeg at sånn som i start så bruker jeg altså når vi har grunnbruka, så er det en jeg lager selv, og det fungerer greit. Og så så jeg kan ikke anbefale noen som akkurat på stående fot. Skal vi se. Og så er det gründermiljø og virkemiddelapparatet. Dere har jo funnet oss, og det vi er jo på både på Facebook, Instagram og på egen nettside. Og så er vi på YouTube, og det vil jeg virkelig anbefale dere å gå inn og sjekke hva som ligger der, fordi det kan det være, sånn som for eksempel her, hvordan håndterer markedsføring i din bedrift. Jeg absolutt anbefaler å gå på den der, hvis dere tar det nyeste så er det helt oppdatert. Vi hadde et webinar der i januar, så den skal være veldig, veldig oppdatert, så den vil jeg virkelig anbefale å gå inn på. Og vi har også som er synlighet på Google fra i 2022, som også er mulig å følge med på. Hvis ikke, så er det da kurs på førstkommende mandag, og det er bare å melde seg på, så vil dere få tilsendt opptak i etterkant. Vi har stadig aktiviteter. Her er det som er nå fra med i dag. Der er også da hvordan blir synlig på Google. Og så vil jeg anbefale, dere vil sikkert få en mail av meg litt senere i dag, men jeg vil anbefale dere, og hvis dere har mulighet til å delta på DNB oppstartsdagen 19. april på Colab. Det er fra 9 til 12.30. Det er også mulighet for å ta på en speeddate med en oppstartslos etter selve arrangementet. Arrangementet er gratis, og det vil også bli servert lunsj under arrangementet. Og så er det har vi satt opp et introkurs som går over flere uker, hvor vi går litt mer i dybden. Det blir jo noe av det samme som vi har gått med i dag, men at man går mer inn i dybden, og at man også har mer mulighet til å ha en prat under selve kurset. For dere som eventuelt er globale gründere, altså de med flerkulturell bakgrunn, så har vi også satt opp et introkurs som er digitalt, blanding av digitalt og fysisk. Det er noe mer på ettermiddagen, hvor man går også mer dypere inn i materien, og man også får mer innblikk i lover og regler for å starte egen virksomhet i Norge. Skal vi se her, spørsmål? Ja, flott, Jonathan. Og så er det i forhold til gründermiljø, det er gründerfakta. Det er rett og slett, jeg nevnte helt innledningsvis, at 7 av 10 gründere lykkes ikke. Men vi ser at hvis man er i en gründernettverk, enten et gründerhus, eller at man er for eksempel med i et nettverk, gründernettverk, så ser vi at 5 av 10 gründere lykkes bedre over tid. Det ligger altså oversikt over kontaktinformasjon til alle disse nettverkene på Vekst i Vestfold. Ellers så har jeg en oversikt her som jeg kan gå, og vi har da for eksempel de gründermiljøene som er da i Vestfold. Det er Colab, som ligger i Larvik, med helt nyåpnede lokaler. Det er fortsatt noen ledige fleksiplasser der, hvis det skulle være aktuelt, og jeg anbefaler virkelig å sitte på et gründerhus, enten fastplass eller i form av fleksiplass.
fleksiplass koster sånn cirka 500 kroner, tror jeg, i måneden. Og det kan være litt ulikt fra sted til sted, men jeg vil virkelig anbefale dere å gjøre, fordi at man får bygd et nettverk, man får har også mulighet til å låne kontorer eller å møterom innenfor visse rammer, så dere må gå inn på nettsidene til disse ulike stedene og se hva de har å tilby og ta kontakt med daglig leder på disse. For det Colab i Larvik, og så det Gründeriet i Sandefjord, og så har vi High Five i Tønsberg, som Jonathan nevnte tidligere i dag. Og så det Prestegården Gründerhaget, som ligger i Sande, eller Holmestrand. Og så har vi jo Gründernettverket, som vi kaller det mobile gründerhuset, vil vi si. Der har man muligheten til å bli med i en nettverksgruppe, hvor man tar kontakt med søker om plass via Gründernettverket sine hjemmesider, og så tar Helle Stavlund kontakt med dere, og så det da, ser man hvor langt man har kommet på veien, og så det eventuelt da, hvis det ledig plass i et nettverk som allerede opp og går, eller så venter man til at det flere aktører som har lyst og som passer sammen, for da kom man sammen med likesinnede, og man har mulighet til å utveksle erfaringer og støtte hverandre i en lignende prosess. Da. Så kanskje den som du på i nettverksgruppa med har jo gjennomført akkurat samme ut som deg tidligere, eller vice versa. Så jeg vil virkelig anbefale. Og så det Kobben, som teknologisk inkubator, eller teknologi-inkubatoren her i Vestfold, som holder til på Bakkenteigen. Og så det selvfølgelig gründertelefon til Innovasjon Norge. Da blir det som regel loset tilbake igjen til start, men det noe i hvert fall mulig å prøve. Det som med alle disse stedene, det at de har som regel da kontakt med det ulike, resten av virkemiddelapparatet, eller at du tar kontakt med start og eventuelt startveileder, så hvis du har behov for en samtale med Innovasjon Norge, så hjelper vi dere med det. Når det gjelder, jeg vet det var noen som deltok som var fra Telemark, så det start i Grenland som har veiledersamtaler i Grenlandsområdet, og det Provencia, inkubatoren i Porsgrunn, som ansvarlig for denne veiledertjenesten. Men jeg sender da kontaktinformasjon til de. Jeg vet at i Grenland så det forløpig ingen gründerhus, men de som jobber i etablertjenesten bidrar gjerne og hjelper til, og jeg vet at det finnes noen kontorfellesskap der som tilegnet gründere. Yes. Da, det vi ikke har pratet om, det økonomi. Men vi tenker, det viktig å tenke på, økonomistyring. Det likviditet, ulike, jeg anbefaler dere. Og ta betalt med en gang, så har du mulighet til å bruke VIPS eller andre betalingsmetoder som man slipper å sende ut faktura, sånn at man hele tiden har penger i kassa. At man laver seg et budsjett, har orden på regnskapet sitt, betaler skatt til tiden og har kontroll på moms og merverdiavgift og betaler de avgifter som Det ligger flere økonomikurs digitale ute på YouTube som dere kan se på, og så få en både helt sånn intromessig og noe mer avansert som skrittet videre. Trenger du hjelp, så finner du oss her. Det kommer